har jeg nettopp stått opp. Klokka er 10:55, og jeg har vippetime 12:45. Så det jeg må nå, det er å kle på meg og gå ned og få i meg et eller annet å spise, for det tar bare 5 minutter å kjøre dit. Dårlig tid. Shakes. Da har jeg fått på meg noen klær. Dette outfitten. Denne er fra Monkey. Og det er denne også. Så Monkey outfit. Og det som jeg liker er så svære armer. Nei, fy faen. Jeg er trøtt altså. Jeg vet ikke hva jeg skal i dag. Jeg tror vi skal ha et møte eller noe med Bessie. Men nå har jeg i hvert fall tatt vipper, og de ser sånn her ut. Jeg elsker, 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 elsker skikke frisører sine vipper, eller benikte da. De er så alltid så fine og... Ja. Og så har jeg også en rabatt for dere, hvis dere skal ta... Det er bare på nytt sett. Det må være nytt sett, og det må være volumvipper. Og det her er... Jeg har volumvipper 12-14 eller 13. Eller et eller annet sånt der. Og hvis dere sier da at hvis dere sier liksom sånn, ja, Mali har en rabatt, da så får dere 20% rabatt. Jeg liksom bare sier om den rabatten, så skjønner men ikke med en gang at dere mener min rabatt. Så ja, hvis dere skal ta vipper på skikk, så husk å si rabattkoden på nytt sett, volumvipper. Ja, det var egentlig bare det jeg skulle si. Jeg har laget en hel video på volum, eller på mine vipper, så det er bare også se den videoen på kanalen, for der snakker jeg om extensions, vippe-extensionene mine, og det er veldig mange som sender meg meninger hele tiden, så jeg hadde satt pris på om dere så videoen. Nå skal jeg egentlig bare hjem, og så tenkte jeg å begynne å redigere alle vloggene, sånn at de er klare. Ja, jeg gleder meg egentlig til å komme hjem, for nå har jeg endelig fått tilbake litt YouTube-motivasjon. Og jeg skulle egentlig filme Junkyard-video i dag, men klærne er møkkete, så jeg får ikke vise dem. Vi skal i hvert fall hjem nå, så da snakkes vi. Ok, nå har jeg sittet og redigert i en veldig god stund, og nå så skal jeg opp til bestemor og spise sammen med muffin. Yeah, and after that, I think I'm going with August. Hei, Ivar. Ja, hei. Hvis noen lurte, så lager bestemor de beste kjøttkakene. Du, ikke film meg. Jo. Nei, du må vente ut da, jeg var ikke klar. Oi! Hva er det jeg skal si, ja? Jeg må bare komme inn i rytmen. Pleier du å ha den av sånn? Vi starter med den. Nei, det er ikke huset som skal stå. Ja. Jeg klarer ikke det. Ja, hallo. Heter August. Noen av dere? Jeg vet hvem du er, da. Ok, de er til meg. Nå skal jeg og deres kjære favoritt-youtuber til en kompis med navn Hans Christian. Det blir gøy. Nå venter vi på... Er fyr igjen? Her kommer den, vet du. Ser du? Du kan ta med skjermen da, så du ser det. Se på han da! Det er da fyr igjen. Beide var min besteste bestevenn, men han er mista til... Ja, han er mista til en veldig jente, en jente aldri har møtt før. Så ja, det er et tips til alle dere gutter som får dere kjæreste. Ikke et eller annet kompisen deres. Søker... For det er han. Søker 11 år gammel jente med sports-B og... Slett det! Ja, så nå skal vi til Hans Christian og... Duden. Duden-gjengen, eller hva? Ja. Vi har vært normale hele dag. Vi har... Ja. Nei, skal ikke jeg få sånn? Jeg prøver det. Hallo alle sammen. Han er usikker. Hallo alle sammen, jeg heter Kevin. Nå sitter vi hos Hans Christian og snakker sammen om gamle minner. Fortell om hvordan du drukna den. Og så skal jeg fortelle dere i dag da, om et minne fra ungdomsskolen. Storytime! Hashtag storytime!
Ja, oi. Ja, vi hadde svømming i 8. og 9. klasse. Og så drukna jeg Magnus. Ja, hvis det lyner så. Nei, jeg gidder ikke mer. Du må si han lever da. Ja, han lever nå da.